Hei, og velkommen til det her. Jeg skal snakke litt tydeligere. Jeg vet ikke om disse andre videoopptakene er en dårlig lyd på, men uansett, vi vil høre det. Jeg håper jeg vil se. Her er oppgave 3. Det handler vel, det her kjenner du kanskje igjen. Det her er Tromsø, Tromsøbrua. Her har vi Islandskatedralen. Der er Tromsø-halvøya, Tromsøøya. Og hva det er snakk om her? Spennende oppgave om vannstanden over og under middelvann, x antall timer, kjempespennende oppgave. Not, så det er lenge på å lage det artig, men vannstand, kjempeartig. Vi skal tegne denne her, og med at dere ser det her, første oppgave, så handler det om å tegne det her. Og her er 8 poengs oppgave, og gjør det her riktig, det her burde alle få til, og få i hvert fall 2 poeng til den, så tipper det kanskje 2 poeng, 2 poeng, 2 poeng, 2 poeng, kanskje det er flere hvis på en eksamen, ikke det så ikke sant heller. Og vi klikker på det her, nå skal jeg punche den her, så jeg kan stemme vanskelig, og da er det her, skal jeg punche inn. Nå står det V for vannstand. Det er lik. Det kan vi. Det må vi kunne. 0. Vi skal ha punktum på X punktum i fjerde. X punktum tredje. Pluss 28,4 X punktum andre. Minus X pluss 3. Ok, vi kommer litt ut. Og her er fra 0 til 18, altså fra lukka til 6. Barnetreet sånn. Før dere puncher her, så kan dere se litt på den, og vi satte på at det er bra, men jeg anbefaler alltid at dere ser over denne grafen her først. Da dere puncher riktig her. 0 kan være noen negativ tall, 0,60 der. Utrygg at du ikke ser 4-tallet her, det er innstillingen, avrunding, så kanskje man skal sjekke grafen, så tar vi 3 desimaler. Da ser du at 4-tallet er der, det har alltid vært der, men det vises ikke. Minus, ok, riktig, 28, og 4 er riktig, minus 105x pluss, ok, det ser bra ut. Da ser vi på grafen vår. Oppsummere den. Først anbefaler det egentlig å ønske ikke at det algebrafeltet skal være så stort. Derfor drar vi det tilbake. Her kommer det en slags logg ned etter hvert. Og derfor høyreklikker vi her. Og så setter vi navn på den her. Dette er veldig bra for læreren å se. Har du punchet et lite feiltall her, så ser vi det, og så er det ikke det som er veldig stor feil. Og så gjør det 18, så tar vi blå farge, og så liker vi å ha den tjukk, så får vi et helt fra plass med grafen. Så ser det litt fin ut, men det skal vi få til. Og da drar vi ned disse aksene her nå. Og sånn at vi ser bra ut, så får vi nytt ut på sånn her. Og middelstanden her, i denne middelvannstand er jo her. Så klart her går det fjerde, og så blod. Sånn er det med månefasene. Jorda roterer, og gravitasjon fra månen trekker på vannet. Det er sentralt. Ok, her er jo da, så setter vi navn på aksene, det er veldig viktig, så vil du trykke mye. Det er ikke meter, det er jo centimeter, det er sjekke oppgaven at det faktisk er det, og det står centimeter selvfølgelig, og det er antall timer etter midnatt. Sånn. Dette på grafikkfelt. X-akse, hvis du ikke lurer på det, så den bruker X-aksen her. Så det tidspunkt etter midnatt. Antall timer etter midnatt, eller så tidspunkt. Ikke noe også tidspunkt. Klokka, du kan si det. Skrive. Men det er mange ting du kan skrive her. Klokka. Ja, det er PM-systemet.
klokka etter midnatt, vannstand i centimeter. Det er litt overlagt å skrive i centimeter. Sånn. Da skriver klokka her, så er klokke 0, da midnatt, 1, 2, 3, AM og PM i amerikansk system, engelsk system som er litt av past midnight, after, okay. Det er klokka 4 PM, det er klokka 4 AM. Ok, det her ser bra ut. Du trenger ikke å printe den her ut sånn som den er. Det holder med ett bilde av hele oppgaven. Så det er den her. Dette har vi gjort nå. Vi får fullt skål på det her. Vis at vannstanden er ca. 40 cm under middelvann 1 time etter midnatt. Og ca. 30 cm etter middelvann 12 timer etter midnatt. Igjen, jeg vet ikke hva vi har, men det er ikke noe problem. Jeg er fornøyd med denne oppgaven. Og det ene er 1 time etter midnatt, og vi går inn her, og her kan man skrive, jeg vet ikke skjer det nå, her skriver man bare x lik 1. Det er det letteste. Og så skriver man skjæringspunktet mellom grafen, og det er en graf, husk det, og den her. Og finner ut at ja, det var ca. 40 cm, det er jo det. Og den andre her er 12 timer til midnatt, og det er jo her da. Da skriver vi, skal prøve å gjøre det på en annen måte, bare så vi ser flere måter. Det er 12,V12. Litt bedre metode, men den x lik 12 og skjæringspunktet blir også an å gjøre. Der ser dere at det er 31 cm. Og det er vel egentlig det vi viser her og forklarer på en god måte. Bestem forskjellen på høyest og laveste vannstand i perioden fra midnatt og frem til klokka 18. Den høyeste og laveste vannstand. Ok, da må vi se på det her. Den laveste vannstand er vel der, den høyeste er der. Og hele poenget med noe her er å bruke rett kommando, den heter ekstremalpunkt, altså topp- og bunnpunkt, og vi klikker på det, og så klikker vi på grafen, og så kommer det her. Nå ser man at den høyeste vannstand er underkant av 60 cm, og den laveste er litt over 81 cm. Det er svaret på den oppgaven. Her beskrives bare, men det er dette som gjøres. Det skal skrives ordentlig hva man har gjort. Så kommer oppgave til. Bestem den momentane vekstfarten til funksjonen klokka 7 på morgenen. Gi en praktisk tolkning av dette svaret. Ok. Veien kanskje. Ja. Og da finner vi først punktet 7, det er jo da her, det er der. Vi må finne eksakt. Da skriver vi x lik 7, eventuelt 7, altså x-koordinaten er 7, y-koordinaten er v og 7, vet ikke hvor det er, men det regner datamaskinen ut for oss. Finne ut at det er 20. Så vi putter inn 7 i denne formen her. Putter vi 7 her, så vil vi ende opp med 22,6. Her har vi nøkkelpunktet vårt, og da trykker vi på tangent. Sånn. Her beskriver man samtidig tekst med en setning. Trykker på den, trykker på den. Dette er da den momentane vekstfarten. Svaret står der, det vi jakter etter, det er 26. Vi kan også gjøre det sånn her for at det illustreres enda bedre. Da tar man stilting, klikker på den, og så klikker man ikke på tukkelinjen her. For den streken, og det er 26 som er det. Og da er det egentlig siste spørsmålet her, og hva er tolkningen av det her? Og tolkningen er at klokken, og her kommer et presis svar,
Klokken 7 så øker vannstanden med 26 cm. Klokka 7 forventes vannstanden øke med 26,1 cm. Det en tolkning av det. Det da, enhetene her jo timer, så vi forventer at det skal øke med 26,1 cm den timen. Håper det var oppklarende, og så det ikke sånn det var noen flere spørsmål her. Kanskje sjekke det først. Veldig rett fram. Kanskje ikke det hvis det forstår, men det er veldig rett fram oppgave her. Ingen spesielle ting. Tolkning av svaret her. Og her forventer man at vi skal kunne, men det er 8 gode poeng hvis man gjør det her helt fritt, og det slår veldig godt ut på en karakter. Ok, ha det.